Så til ukas komplette idiot. Eller kanskje ukas komplette rasist. Etter NRKs folkeavstemning om tildeling av prisen årets navn på idrettsgallaen, reagerte den antalt dobbelt innkvoterte lederen av Oslo idrettskrets, Marcella Montserrat Ponecha Bustos. Ja, det grunn til å anta at hennes adelige posisjon som kvinne og innvandrer bidro til valget av hun som leder. For det ikke lett å skille mellom de beste alternativene og de privilegierte, kvoterte alternativene i disse tider, med både synlig og usynlig, bevisst og ubevisst kvotering. Med sine rasistiske tendenser og splittende retorikk så ser jeg ingen grunn til å tro at det hennes dyktighet og samlende personlighet som brakt hun til posisjon, uten at jeg kjenner henne for øvrig. Magnus Carlsen, Viktor Hovland, Erling Braut Haaland, Jakob Ingebrigtsen, Jesper Saltvik Pedersen og Kasper Ruud var de nominerte til prisen Årets navn, en av de jæveste kåringene den der kvelden. Det var opprinnelig 17 nominerte før leserne stemte frem hvem de mente skulle bli videre når listen ble innsnevret til 6 navn. Helt rettferdig avstemning, for øvrig. I et innlegg på Twitter så skrev Marcella: «Really, NRK? Lage en avstemning hvor vi ender opp med 6 mannlige hvite utøvere i finalen. Det tar bort glansen fra kåringa og dårlig gjort mot finalistene. For i idretten så sier vi nemlig idrettsglede for alle.» Sitat slutt. Tar bort glansen fra kåringa? Ingen idrettsglede for alle? Blir det ingen idrettsglede for alle om folket i en avstemning som var åpen for alle stemte på de beste utøverne, og at de glemte å legge hudfarge og kjønn som kriterier? Jeg trodde faktisk at det mest inkluderende og rettferdige i en sånn avstemning ville være å vektlegge kun dyktighet, ferdigheter og resultater uten å blande rase og kjønn inn i bildet. Tydeligvis ikke. Tydeligvis finnes det ekte rasisme i Norge i dag. På spørsmål fra Nettavisa om hvem hun mener burde ha vært blant finalistene på bekostning av de 6 kandidatene, presisert Bustos at hun mener alle de 6 nominerte ville ha vært verdige vinnere, og at utsagnet handler om mangfoldet i idrettsfamilien. Hva betyr egentlig det? Hva eksakt mener du? Alle de 6 nominerte ville vært verdige vinnere, men folk som stemte, og jeg gjentar at avstemningen var åpen for absolutt alle, burde heller stemme på utøvere som var mørkere i huden, og helst og samtidig hadde innovertiss i stedet for utovertiss. Hvorfor det? Hvorfor blir det mer mangfold i idretten om en mørkhuda kvinne vinner eller blir nominert? Det er fremdeles like mange av både kjønn og rase som deltar i idretten. Da Marcella fikk jobben som historiens første kvinnelige leder i Oslo idrettskrets, det lukter litt kvitt kvotering her, lova hun å jobbe for et større mangfold i norsk idrett. Hvorfor det? Norsk idrett åpen for absolutt alle. Så hvem det eksakt hun vil jobbe for å gi adgang til å delta i norsk idrett? Vi vet at det ankommer kulturer i Norge, hvor elementer av kulturen vegrer seg fra å godta at sine jenter driver med idrett. Og jeg skal love deg en ting, at det ikke hvite menn som i hovedsak står for den type ekskludering.
Snarere tvert imot, så tør jeg påstå at verdens nålevende hvite menn den mest inkluderende og tolerante befolkningsgruppen på planeten. At de i tillegg så dritgode i idrett, at de troner alene på toppen som Norges beste, ifølge folket som stemt, fortjener heller en applaus enn at en antatt dobbelt innkvotert rasist gjør sitt beste for å kaste malurt bestående av mindreverdighetskomplekser og narsissistisk mangfoldposering i begeret. Da hun fikk jobben som leder i Oslo idrettskrets, så uttalte hun, citat, «Jeg veldig opptatt av hvordan snakker vi om innvandrere i norsk idrett?» Citat slutt. Jeg gjentar, «Jeg veldig opptatt av hvordan snakker vi om innvandrere i norsk idrett?» Ja, hvordan snakker vi egentlig om innvandrere i norsk idrett? I Norge snakkes det om i rasefikserte kretser som Marcella åpenbart tilhører, blant annet at hvite jenter må byttes ut med mørkhuda jenter på håndballlandslaget, det forblenda hvitt. Kan jo ikke du prøve å dra til opprinnelseslandet ditt, Chile, og si at det for mange latinere på landslaget? Eller å dra til Israel og si at det for mange jøder på fotballlandslaget? Eller til Marokko? Og si at deres suksessrike landslag har for mange arabere. Kanskje det burde jobbes for mer mangfold i de landene nå? Neida, du har sikkert en forklaring til å unngå å presse hvite innvandrere inn i det marokkanske landslaget. Det en kolonisering eller noe sånt, tenker jeg. Min forklaring at jeg sikker på at de valgte de beste spillerne for å vinne flest mulig kamper. Videre så sa hun, vi må sikre større mangfold i idretten dersom idrettsglede for alle skal være en reell visjon og forpliktelse. Og hør her, virkeligheten i norsk idrett ofte annerledes enn den idretten selv oppfatter, og der alle enige med seg selv. Sitat slutt. Hva i helvete betyr det? Virkeligheten i norsk idrett ofte annerledes enn den idretten selv oppfatter, og der alle enige med seg selv. Kan en idrett oppfatte noe? Der alle enige med seg selv? Jeg jo enig med meg selv. Ikke alle enige med seg selv? Du uenig med deg selv da? Du burde ha kanskje vært det. Du har også sagt, jeg ikke tilhenger av kvotering, men krav om kjønnsfordeling effektivt. Du, Marcella, det akkurat det som kvotering. Spørsmålet om hvorfor hun problematiserer at det var kun hvite menn blant finalistene, svarte hun at den tematikken en del av et større bilde som etter hennes mening blir en annen diskusjon. Nei, det akkurat det du problematiserte. Du problematiserte at det var kun hvite menn blant finalistene. Det blir ikke en annen diskusjon. Det akkurat det diskusjonen du satte i gang dreier seg om. Jeg har mange innvandrervenner, kanskje mange som ikke tror det, men jeg har det. Absolutt alle av dem totalt uenige med. Absolutt alle av dem vil bo i et land hvor kvalifikasjoner og dyktighet trumfer rase og kjønn. Og absolutt ingen av dem vil ha noe som helst hjelp fra deg eller andre rasister til å bli foretrukket på et idrettslag eller i en jobb. Det vil totalt ta vekk glansen av å bli valgt eller å vinne. De vil ikke bli behandlet og omtalt som bittelille lillebror i søskenflokken som må løftes opp for å oppnå det samme som sine store søsken.
De er voksne kvinner og menn, og både forlanger og fortjener å bli respektert som det. De klarer seg bedre uten sånne som det. Og forresten, gratulerer Erlend Braut Haaland. Du er best! Men, kan du ikke spille mye dårligere i 2023, så en mørkhuda kan få prisen neste år? Please.